Ja, da nærmer det seg start for omkampen i cupmesterskapet 1995 mellom Brann og Rosenborg, hvis noen skulle være i tvil om det. Dette er altså andre finalekamp i år, og avgjørelsen, den skal falle her i dag, for nå er straffesparkkonkurranse innført. Det blir altså ikke en tredje kamp hvis det står uavgjort etter 120 minutter i dag. Det skal avgjøres her i dag, og det er kanskje det beste, Egil Olsen. Ja, det har blitt såpass tett program på mange måter med landskamper og Europacup-kamper og et steg av grensen for hvor mange kamper man kan spille i en cupfinale, så det er veldig fornuftig at man har begrenset det nå til to, men personlig så vil jeg jo ikke håpe at han blir avgjort på straffe. For å håpe han blir avgjort enten etter ordinær tid eller eventuelt da etter ekstra omgang. Og spilleforholdene, Egil Olsen, er ypperlig. Sjelden har vi jo sett matta på Ullevål så flott ut i november måned. Nei, etter at de la inn en viss antall prosent, husker ikke akkurat hvor mange, med kunstige fibre, så er matta blitt veldig fint og tåler veldig mye. Tidligere har det vært mange tøffe kamper i cupmesterskapet. Regn, slutt og snø, men nå er det ypperlig her, og vi har Branns benk, Jan Hansson, Kjell Tenfjord, de to trenerne, og Rosenborg har avspark. Trond Egil Soltvedt var med på oppvarmingen her på Ullevål, men etter oppvarmingen så ble det klart at han kunne ikke spille, og Vegard Heggem spiller på høyre kant, Steffen Iversen i en såkalt indre venstre posisjon, som vi nevnte. Omkampen er i gang. Og sånn forrige gang er det Per Ove Ludvigsen som skal kaste inn og gi Brann denne fordelen ved, ja, det blir jo nærmest som et frispark. En støss, og der folk alene med Jan Fall. Der fikk Brann en eventyrlig mulighet, men ingen klarte å utnytte det. Et flott langt innkast av Ludvigsen, og en par stykker sto nærmest for åpent mål. Brann tilbake. Der er Stauvik. Veldig flott. Nå har en kjempemulighet for Rosenborg. Og så upresist, og Brann kan komme tilbake med folk på rett side. Heggem. Carl Petter kommer på en fin overlap. Får lagt inn. Og det er offside. Derfor ikke den helt store begeistringen for det angrepet. Det var offside. Linnemann var tidlig opp med flagget. Og det er farlig bestandig når disse lange innkastene fra Per Ove Ludvigsen kommer. Rosenborg-keeper har sola i øynene der. Det er ikke lett inne i feltet. Strandli! Og det er 1-0! Det er 1-0 til Brann, og det er kapteinen Inge Ludvigsen som er sist mann på det innstuderte kastet fra broder Per Ove. Skåring etter vel 20 minutter. Brann har tatt ledelsen 1-0. Det lange innkastet, stussen fra Frank Strandli, og Inge Ludvigsen heter i mål. Ja, det var vel ikke noe bombe at det kom akkurat på den måten. Langkasteren Per Ove, Frank Strandli sterk i lufta, og Inge Ludvigsen offrer seg i avslutningen. 1-0 til Brann. Og da tror jeg vi skal få se en veldig god cupfinale også nå, for nå må jo Rosenborg fram. Brann, som har vært veldig forsiktige så langt med å flytte folk fram på banen, kommer neppe til å bli mer offensivt orientert etter dette her. Tipper at nå skal Rosenborg få kjørt seg. Her kommer Mine igjennom. Mine igjennom. Det er straffespark. Straffe. Like etterpå straffe for Rosenborg. Mine i felt. Det er Geirmund. Vi ser det om igjen her. Det var ikke all verden med berøring. Blir sikkert diskutert også det straffesparket, men Rune Pedersen var oppe i situasjonen. Og det er Tom Kåre Stauvik som skal skyte.
meget gunstig for Rosenborg hvis de nå skårer like etterpå. Pipekonsert mot Stauvik. Som skårer! Han var på rett side der, Bahus. Men det utligning 1-1 Ullevål. Bahus gikk til venstre. Ballen fra Stauvik under brandskeeper. Og vi har 1-1. Straffesparket sikkert greit nok, men jeg har sett at større forseelser enn det ikke har ført til straffespark. Han sånn i grenseland, han ute med en arm, Geirmund, på Mini, og Mini faller veldig lett. Strandli, farlig av Strandli, det Brattbakk som kan bruke farten. Strand skyter over. En gang han ute av balanse, men faktisk veldig sterkt gjort å prøve å få den ballen under som han gjør, og det ikke så veldig mye om å gjøre. Altså Frank Strandli som roter bort ballen der oppe, og det farlig å miste ballen i slike situasjoner til Rosenborg. Passert 28 minutter, 1-1. Mellom Brann og Rosenborg. Brann tok ledelsen ved Ludvigsen. Rosenborg utlignet på straffespark og får en ny mulighet. Og der skåring! Nei, det ikke det. Det ikke skåring. Det offside. Det linjemann der opp med flagget. Vinkeren muligens da på Harald Brattbakk som ligger igjen der, eller vinkeren på Mini? Ja, det vanskelig å se. Jeg så Arild Haugstad stå med flagget tidlig der. Vi ser. Ja, ballen borte i Brattbakk som ligger der. Da det veldig greit. Ja. Petter Løken kan ta over. Skabelsrud. Bra spilt. Skulle kanskje slå tilbake der. Brattbakk kommer igjennom. Spissvinkel på Brattbakk. Og glimrende redning av Bahus igjen. Kjempemulighet for Rosenborg. Der fikk Brattbakk vise seg fram. Det lenge siden sist. Avslutter der Brattbakk. Skårer 10 mål i køppen i år. Her har han blitt tvunget litt ut på venstre side, og det en fremragende enkeltprestasjon både av Brattbakk og ikke minst av brandskeeper Vidar Bahus. Kommer såpass tett inn på keeper at han skal helst ha en litt høyere. Løfter han den, så går han inn. Vi har sett det på corneret. Målskårer Tom Kåre Stauvik fremme og tar hjørnesparkene. Gammelsrud. Strand. Nydelig tatt ned av Stauvik. Flott inn. Det er bra slått inn. Og det skal være mål. Det mål. Og det Erik Hoftun som gir Rosenborg ledelsen 2-1 i omkampen. Mål av Erik Hoftun. Og det etter 35 minutter spill. Av en eller annen merkelig grunn så går to brandforsvarere på ballen tidlig og misser. Ballen glir over, her ser vi. Og bruker dermed kne der på den flotte passningen fra Stauvik. To mann blir veldig opptatt av Harald Brattbakk som ikke når ballen. Og ballen glir over alle tre. Ja, her nesten igjen. Det Frank Strandli vel som ikke kommer seg løs. Så har Rosenborg en kjempemulighet på kontering. Brattbakk får han kontroll. Litt upresist til Mini. Brandt kommer tilbake med 5-6 spillere. Måtte stoppe opp litt, men det et bra angrep. Og her kommer avslutningen. På direkten over fra kaptein Bent Skammelsrud. Ja, det der har du øvd på mange ganger, Bent. Skyter på helt voldelig på den type innlegg. Skammelsrud Stensås i full fart. Nesten selvmål hos Brann. Inge Ludvigsen følte vel at han var truet der. Nei, vi var sikker på at han hadde en mann i ryggen. Klassisk kommunikasjonssvikt der inne. Det var ingen Rosenborg-spiller i nærheten. Og keeper klarer ikke å få gitt beskjed. Og det nære på at det blir et selvmål. Der Rosenborg flinkere. Første omgang over 2-1 til Rosenborg.